Hjertelig velkommen til første episode av Tess-magasinet. Mitt navn det Leon Andor Carlsen. Jeg kanskje bedre kjent som Landor, og jeg jo som dere alle vet Norges fremste League of Legends-ekspert. I disse episodene så skal vi ta en titt på noen av spillnyhetene fra den siste tiden, samt hva som skjedde under Telia eSports Series-kampene. Og hva tenker du om det, Dipsy? Det er kjedelig ut, så jeg håper det blir litt mer kaos fremover. Det kommer mer kaos etter hvert, men la oss starte med noen av spillnyhetene fra den siste tiden. På grunn av covid-19 så har Capcom valgt å kansellere sin Street Fighter Championship-turnering, og velger heller å gå for en online-løsning. Samme dag så annonserer Valve at de vil ha en CSGO Major. Og hvor vil de ha denne majoren? Altså den største turneringen i CSGO? Jo, i Sverige. Det er landet som har håndtert covid-situasjonen best av oss alle. Street Fighter-turneringen skulle riktignok gå av stabelen allerede i februar, og majoren er jo tenkt til oktober/november, så vi får jo håpe at ting er annerledes innen da. Noen som kanskje ikke håper at ting endrer seg med det første, det Razer, som har annonsert sitt nyeste prosjekt, Project Hazel, eller verdens smarteste maske, som de kaller det. Ja, for hvis du ikke synes det var nok med å ha RGB og flashy lyseffekter på tastaturet og datamusa og PC-en, så kan du nå også få en maske som skriker etter oppmerksomhet. Det er jo akkurat den målgruppa som de burde gå for, Razer. Oss gamere som sitter inne hele dagen, og når vi først går ut så er det for å kjøpe mer energidrikk og akkurat oppmerksomhet vi vil ha da når vi tusler rundt på butikken der. Tilbake til Tess-kaoset. Og Kaos, de trosset navnevalget sitt og spilte overraskende kontrollerende i mange av sine kamper. Og Kohlberg, sjefen selv, han ga sin beste etterligning av en James Bond-skurk. Heldigvis var i hvert fall fokusen litt mer på plass in-game. Bifrost, som mange anser som en av forhåndsfavorittene til å vinne hele turneringen her, de slet lenge mot Nordavind, men klarte til slutt å dra i land seieren. Likevel var jo det viktigste fra den kampen selvfølgelig det å få bekreftet stereotypen om hvem som drar på e-sport-folkehøyskole. Altså, jeg går jo på e-sport-folkehøyskole i klassen til Skog, så det blir jo gøy å møte han, men jeg håper ikke det blir like close som det Nordavind-kampen var. Rich Gang så ut til å gjøre kort prosess av Wizard i deres oppgjør, hvor Wizard til slutt kjempa med Anivia nebb og klør for å unngå at Rich Gang skulle få den fjerde dragen. Etter en lang teamfight så fikk rikingene til slutt has på gullfugl og sikret inn seieren. Det ble spilt kamper på mandagen også, og det viktigste å hente derifra er jo selvfølgelig hvor lett det skulle bli for Dipsy og hans kaos mot Nordavind. Nei, det ble samme greier som du så i dag. Det ble bare lett, PvE, og så vinner vi gamet. Oh, no. Det var det vi hadde i denne omgang. Håper dere har koset dere med episoden, så avslutter vi da med mitt aller første forsøk på en League-meme. Ha det bra. Jeg er såpass fedt. Ikke ferdig gå og drinke en og antarte det som er for Nei. Katastrofe, skjøter det.